I denne videoen skal vi se litt på brøk, hva brøk er for noe, og hvordan sammenhengen mellom det vi kaller blandet tall og uekte brøk er. Her har du en hel, og den er delt opp i fire deler. Hver av de delene kalles en firedel. Og vi sier at den hele her er delt opp i fire deler. Og det kommer selvfølgelig av at den er delt opp i fire deler. Så dette er en firedel. Dette er en firedel, eller en fjerdedel. Så her for eksempel har vi to fjerdedeler. Og det skrives sånn, to fjerdedeler. Og en brøk skrives sånn med en teller, som er det øverste tallet. Og den streken her kalles en brøkstrek. Og det tallet under kalles for nevner. Den oppe teller hvor mange deler det er. Her er det to deler. Og den nede sier noe om hvilken type deler det er. Altså det er fire deler. Sier hvor mange deler den hele er delt inn i. Den er delt inn i fire deler. Eller i fjerde deler. En brøk viser hvor stor del dette er av en hel. To av fire deler. Sant? Og brøker kan ha samme verdi. Her for eksempel er det to fjerdedeler. Og den her er like stor, men den heter en todel. For her er den hele delt inn i to. Sånn. Så det er en todel. En av to. Men de er like stor. Like stor del av en hel. Sånn. Skal vi se litt på blandet tall og brøk. Her har vi skrevet ned to og en halv, to hele og en halv, som ser sånn ut, to hele og en halv. Det kalles et blandet tall, fordi at det består av et helt tall, som er skrevet med rødt her, og en brøk. Så det er en blanding mellom hele tall og brøk. Fem todeler kalles en uekte brøk. Hvis vi ser her, så er det også to hele og en halv. To hele og en todel er også det samme som 1, 2, 3, 4, 5 todeler. Hver av disse her grønne er en todel, og vi har fem stykker av dem. Så det der og det der er like mye. Det er to hele og en todel, eller fem todeler. Det er det samme. La oss se på et annet eksempel. Her har vi tre hele og en fjerdedel. Eller vi kan telle at 4, 8, 12, 13 fjerdedeler. La oss se hvordan vi skriver dette, hvordan vi regner det om. Her har vi to hele og en todel. Det skrives to hele pluss en todel. Og de to hele kan vi skrive som 4 todeler. Se her. Der er en hel, en to. Der er en til hel. Det er fire todeler i to hele. Pluss den ene der. Pluss en todel. To hele og en todel, det er det samme som 4 todeler pluss en todel, som er det samme som 5 todeler. Vi plusser hvor mange biter det er oppå. Det tallet under brøkstreken viser bare hvor store bitene er. Så de endrer seg ikke. Vi har fem av de, fem sånne, og da blir det 5 todeler. Dette eksempelet her, da hadde vi tre hele og en fjerdedel. Det ville vi skrevet sånn. Tre hele. Nå skriver jeg med forskjellige farger for å skille mellom hele tall og brøk. Tre hele og en fjerdedel. Det er det samme som tre hele pluss en fjerdedel. Og tre hele her er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 fjerdedeler. 12 fjerdedeler pluss den ekstra der. Pluss en fjerdedel. Og det er det samme som 12 pluss 1 er 13. Og så er det fjerdedeler.
Når vi regnet ut begge disse to blandete tallene her, har vi gjort om til en uekte brøk. Og en uekte brøk, det er en brøk der nevneren, altså telleren, unnskyld, som er oppå, er større enn nevneren. Så telleren her er høyere enn nevneren. Da kaller vi det en uekte brøk. Og en uekte brøk er altså alltid mer enn en hel. Dette var mye på en gang. Se gjerne videoen om igjen. Lykke til!